For Oslo ble ranet ved 18.30-tiden i kveld. De tre ansatte som var på jobb ble låst inne i et bakrom under ranet, forteller politiet. Ransbeløpet er foreløpig ukjent, og politiet har ingen mistenkte i saken. Den ene raneren var iført hvit genser og sort jakke. Den andre hadde på seg en grønn jakke, opplyser politiet. Ingen av de ansatte kom fysisk til skade.